her på Oslo S for å stille ungdomsspørsmålet «Hvordan har noen lyst opp din hverdag i det siste?» Og kanskje vi kan få være med de og lyse opp noen andre sin hverdag. Hvor gammel er du? 16. Vi 15. 18. Du 18? Ja. 16. Lyst opp, har du noen som har lyst opp dagen for deg med å gjøre et eller annet hyggelig eller noe sånt? Det var en liten jente som kom bort til oss og sa at vi var veldig pene. Det gjorde dagen vår. Ja. Også Marks og Martinus. Ja. Det gitt meg oppmerksomhet og gitt meg komplimenter og sånn. Hvis dere skulle gjort hverdagen litt lysere for noen andre, hva ville dere gjort? Smile og si hei. Har du gjort det i dag? Ja, hver eneste dag gjør til alle. Enn med deg da? Ja, helt likt. Helt likt? Ja. Er det noe annet du kunne gjort enn å smile og si hei da, for å gjøre noen sin hverdag? Jeg går en burger til en hjemløs. Takk for glæren. Har du noen ting du gjør for å lyse opp andre sin hverdag? Nei, bare være hyggelig egentlig. Fordi det, jeg vet ikke, sånne små ting, det hjelper. Nå skal vi hjelpe å lyse opp hverdagen til noen andre her på Oslo S. Bli med oss.